enda lengre syd, og der må du bruke bilen, for Kongeveien går ikke der. Vi skal ned til Ogna camping. På Ogna camping ligger Verdens sjøredningsmuseum. Det er ikke et museum som har oppe så veldig ofte, men det har oppe søndagene nå i juli måned. Så søndagene i juli måned, fra klokka 13 til 16, kan du besøke Verdens sjøredningsmuseum. Verdens sjøredningsmuseum har oppe søndagene 14., 21. og 28. juli 1996. Og hvis du ikke er fornøyd med de åpningstidene, så kan du ringe til H Kulturkontor og avtale andre åpningstider. Vi tok oss en liten tur enda lengre syd. Rett inn fra Ogna sentrum, der går den vestlandske hovedveien. Og den har vi tenkt å presentere i et senere program. Vi skal ta med kamera og gå inn over den vestlandske hovedveien og se hva vi finner der. Vi vil finne mange fine bruer og mange fine veistrekninger og mange fine naturopplevelser. En annen fine bru er denne, som ligger på Brusand, rett ved siden av hovedveien. Så hvis du fyger forbi Brusand, så stopp gjerne og se på denne arkitekturen. Det er litt av et byggverk.